Rekstad, vær så god. President, det er et par ting i denne debatten som er mot å ta tak i. Det ene er dette her med overkjøring. Denne saken som vi behandler i dag ble sendt over da Akershus fylkeskommune hadde, etter at de hadde fattet sine vedtak. Den lå ikke på Vikens bord som noe sak, fordi den var ferdigbehandlet av Akershus. Og det er litt rart da, at de partiene som har gått til valg på å oppheve Viken, som vil ha løst opp Viken, det første de gjør er å stoppe et vedtak fra Akershus som er fattet med nesten enstemmig fylkesting. Og det er jo det paradoksale her. Fra 2008 har Akershus vært i førersetet på denne reguleringsplanen. Vi har fattet de tunge vedtakene. Vi har fattet vedtak om hvordan dette skal gjøres. Vi har gitt garanti. Og så kommer Viken og sier at nei, det skal ikke vi ha, for vi vil ikke ha vei. Og så må jeg si at det er litt spesielt da, når man prøver å bruke de bompengene som dette her skal dra inn andre steder i landet. Det gjelder for så vidt også Fremskrittspartiet, som er veldig opptatt av at disse 17 milliarder skal gå andre steder. Nei, det er bompenger, altså skal vel ikke bruke dem. Vi tar en del belastninger når vi er med. Og et av hovedpoengene våre er at vi tror faktisk at det gamle uttrykket heter at politikk er det muliges kunst. Men vi er helt avhengig av at vi har motparter der ute som også ser betydningen av å inngå kompromisser. Men det er det som vi har møtt i Viken, og det som vi møtte i Oslo etter i sluttfasen her. Det er mangel på vilje til å inngå kompromisser. Hvis du forhandler med en motpart, og partene forhandler og forhandler i 13 møter, men de er til syvende og sist ikke villige til å gå en meter i møte, da må noen ta et ansvar. Og dette er ikke noe hvilket som helst fylkesvei. Dette er en riksvei. Det er en europavei. Den har ikke funksjon bare i Bærum, men den har funksjon i hele landet. Og det er ikke sånn at veien vil bli, selv om vi nå får nullutslippskjøretøy, selv om vi får T-bane og trikk og hva vi måtte få. Veksten i befolkningen vil føre til behov for godstransport. Veiene kommer til å gjøre den jobben. Det vi gjør nå, det er å inngå et kompromiss. Og vi forventer at de som nå er, og det har vært en positiv utvikling i forholdet mellom disse meglerne og Viken. Det som mangler er nå at de som sitter i Viken nå sier, ja, vi kom så langt. Det var faktisk bra. Her kan alle være vinnere hvis man bare ser det positive i vedtaket.